bredde så har det vært gøy med bredde at vi har veldig mange forskjellige aktiviteter. Som for eksempel fotball, basketball, volleyball, lagsporter. Det så jeg litt kjekt i forhold til vanlig gym er at i bredde så er det jo veldig mye høyere standard, så det blir mer konkurranse i forhold til hva det blir i de vanlige gymtimene. Det blir litt mye sitting og skriving, så alltid gøy med litt aktivitet. Det var jo derfor jeg valgte breddeidrett. Jeg går på fotball selv, så... Jeg har også fått mange gode venner som jeg ikke bare er med i timene, som jeg snakker mye med i friminutter, og så er jeg også litt med på fritiden. Vi har også veldig mye sånn tennis og badminton. Når vi er ute så har vi frisbeegolf. Vi har også gått liksom rundt med orientering og mat. Så det er liksom ikke bare lagspill, vi har også individuelle ting som også er veldig gildt. Så anbefaler jeg virkelig breddeidrett.